Jeg skal vise deg handa. Her, se. Ikke, jeg mener, riv du, så smekker jeg. Ah! Helvete! Det er mer trygghet her, det er mer trygghet. Nei, få se nå. Shit, så fett, det riv du ut. Og så når du kaller fusion, da blir det trygghet ut av ørene. Nei! Jeg trodde Faen i helvete! Du er fett dum! Nei! Hva faen er det for noe? Du har lagd all slags munch i meg, faen! Nei, det var bare trygghet som la i håret. Ok, ja. Det var jo den musetingen min. Faen er det for armen før? Nei, faen i å filme noe. Nei, du er så søt og stygg. Nei! Det er ikke rør. Jeg skal... Ok, det blir ekstra. Nei! Drep forsiktig, please, bare i helvete! Forsiktig? Ja da. Å, ja da. Jeg mener, raskt det nå. Jeg mener. Jeg prøver for håret av det. Au, ikke så. Det var ikke det artigste la meg være på. Ok, hva synes du om at jeg la tykkes i håret ditt? Jeg har lyst til å fette smekk deg i hjel. Hvor smekker det? Jeg skal sette deg. Du er damen, Jorgen. Fette smekk deg.